Einar, inn mot Raufoss og to mål. Hvordan var det? Det var veldig deilig. Det var fint å endelig få putte litt igjen. Men det som kanskje blir litt underkommunisert etter den kampen, hva du gjør rett før du skal inn. Kan du fortelle litt om det? Det er jo blitt blåst litt opp, men det var bare det at når jeg skulle ta på meg draktene, så tok jeg på meg feil vei. Så når vi gikk gjennom dødballene, så sto jeg der med draktene feil vei, og så fikk jeg beskjed av Hornland rett før jeg skulle inn at her må drakten på riktig vei. Lurt. Du har jo nevnt at det er en klovnebot for dette. Hva ligger den på egentlig? 200, tror jeg. Ja. Sånn jeg spiller litt. Står i den? Ja, jeg får stå i den. Jeg får det. Du, nå møter vi Sogndal på lørdag. Masse folk på bortefeltet. Hvordan tror du det blir? Jeg tror det kan bli veldig bra. Det er en time og fin stadion, og hører rykte om at det er mange som tar turen opp, så det tror jeg kan bli veldig bra. Fortell litt om etterkamp, når supporteren står og synger for deg, og du blir dyttet frem av et par lagkamerater. Hvordan var det? Nei, det er veldig gøy, men du blir jo litt sånn stående der og klappe og... ja, men det var veldig gøy, ja. Hva gjør man nå de neste dagene inn mot Sogndal? Gode treninger. Gjøre seg klar mentalt og sørge for at man er fysisk. Sogndal er et av få lag som har tatt poeng for oss i år. Det får de vel ikke lov til igjen? Nei, det var jo litt bittert der siste kampen nå, når vi fikk det røde kortet, og vi egentlig... Vi følte de hadde det litt, men så vi har litt å revansjere der. Lykke til. Tusen takk.